Så vi har mange planer, så etter hvert så håper vi å få realisert
Men det er da mynt som, som kaller mannen, pengene som bestemmer over seg hva man kan gjøre. Og hvis de ser på øynene mine, så ser de kanskje at det er sånn ungens fru jeg har, ikke sant? Jeg ser liksom enkelt ut, og da er det penger. Men det er da penger til, isolerer penger til varmepunktet. Så det er jo, jeg er så glad for at det gjelder. Kjempe, kjempe glad. Så, og så er vi så grådig heldige da, at vi har noen fantastisk gode musikere som stiller opp for oss helt gratis. Og det er da som på en måte er i grunn til at vi prioriterer denne her festen, er at vi har noe som bidrar. Jeg visste. Så vi skal feire da at solen kommer tilbake i landet. Og første opplegg er nå at Boris Haug og hans trio starter, og så tar vi en pause, og så er det da Per Jørgensen og Marlene Jørgensen og Olav Arne Steinkopp som skal ta andre delen etter. Boris Manillo er en av oss da. Han har bodd i Bergsdalen, og han har skrevet mye moderne folkemusikk, som da er inspirert av naturen i Bergsdalen. Og da går han denne samlevekengelsen, som heter Morgenbrød i Hamlandbrød. Veldig flott og poetisk dittel som vi alle kjenner er enkelt i Bergsdalen. Og så skal han være med og begynne solen. Han har skrevet de nye soldanser i forbindelse med dette arrangementet. Boris, han vil fortelle underveis litt om hvordan han har tenkt omkring musikken og hva som har inspirert han, og hva det heter. Men det skal være et godt sted, han har med seg to musikere på byen. Det er Kjetil Bjørnevold, og så er det Hans Christian Dahlgaard som er med her. Og så skal gjerne en liten hulder fra Dahlgaard bidra.